Bjørn Vik var pølsemakeren fra Tønsberg, som gjennom en lang og fruktbar tjeneste virket som evangelist i Telemark. Han fikk være med å lede mange mennesker til Gud, men han bygget også opp en tinnsmedbedrift og campingplass i Bø i Telemark. Selv om han hadde utallige innleggelser på sykehus, ble han brukt til mange mirakuløse helbredelser. Og selv fylte han nettopp hele 90 år. Ja, du sitter godt oppi, ja. Jeg sitter godt oppi, ja. Ja. Kan du fortelle litt om hvordan du ble en kristen? Altså, jeg var jo kalt fra Gud lenge. Ja. Men jeg var jo såkalt moromann. Jeg var jo den i familien som skulle underholde i alle selskaper. Jaha. Jeg sang mye viser og sånn, da vet du. Og da, ja. Da ble jeg til det, men så synes jeg det livet ble så tomt og meningsløst. For min oppgave var bare å få folk til å le. Og en kveld etter jeg hadde vært på en fest, så sier jeg til kona mi at det er dette meningen med livet, sier jeg. Da skal jeg gå bort til deg, og så skal jeg få folk til å le, så de nesten ler seg ihjel. Og så skal jeg gå hjem til tomhet og ikke noe ting annet. Og gå på arbeidsklokka 6 om morgenen og komme hjem og jobbe på huset og legge seg. Og hvis det er hele livet, så er det ikke noe mening i det. Det må være noe mer. Ja, sa Lillian, det er noe mer, for hun var oppvokst i blant Smiths venner. Og så drev dette arbeidet i meg da, lenge. Og jeg var vel 23 år da jeg kom til tro da. Så var det, hadde jeg vært på et møte en søndag jeg og broren min på Betania i Tønsberg. Og da sto predikanten, jeg husker ikke hvem det var, men han talte over dette ordet der som du tror skal du se hans herlighet. Og etter det møtet så begynte jeg å lengte etter å få fred med Gud. Jeg var ikke sånn langt ut i synd på den måten, men det ble noen festinger og slik da. Men jeg synes livet var meningsløst. Og så begynte Gud å arbeide med meg, og så fikk jeg halsebil og ble liggende. Men før jeg gikk i senga da, så jeg hadde kjøpt en ny svær radio da, største som var å få på den tiden, for å få inn all verdens dansemusikk. Og så ville jeg gjerne, for det var en sånn, jeg kunne koble til grammofon på den, så vi fikk liksom lyden gjennom radioen, og det var jo storveis den gangen. Og så spurte jeg først en venn i Ransankoret, har du en elektrisk grammofon som jeg kan låne deg? Ja, da, det kunne jeg få låne. Men jeg har ikke noen plater som er noe særlig sann. Nei, men det kan jeg få låne en annen plass. Så snakket jeg med sønnen til pølsemakermesteren. Ja, jeg har bare noen gamle religiøse plater, jeg sa. Ja, men det er helt ok, så jeg bare hører om det er lyd. Og så la jeg meg, og så satte jeg på dette her. Og den første som sang var Lapplisa. Og hun sang om lammets blod, fred og renselse i lammets blod. Og det gikk rett inn i hjertet mitt. Tenkte jeg, det er jo den freden jeg er på jakt etter. Og så satt jeg på neste plate, og det var Brødrene Ørn, som sang Guds sønn steg ned til oss fra lysets rike, i menneskeskikkelse var hans gestalt. Og disse to begynte å arbeide med meg. Renselse i Jesu blod, og Jesus som steg ned fra rikdom og ble fattig. Og dette her jeg begynte å arbeide i meg, så sa jeg til Lillian, ja, jeg tror jeg må bli frelst, jeg sa. Ja, det ville vært godt, sa. Og så gikk jeg på møte en onsdagskveld. Så var jeg oppe om mora mi, og så la jeg fra meg tobakspungen og pippa, og så sa jeg, nå går jeg på Betania for å bli frelst. Ja, sa mor, men du kan vel ta med deg pipa. Nei, sier jeg, jeg skal ikke ha med den, jeg skal bli frelst. Og det skjedde. Det var en som heter eldstebroder Grelland, Karsten Grelland, som talte. Og så var det eftermøte hvor det ble da spørsmål om hun ville bli frelst, men jeg ga ikke det til kjenne. Men jeg sa ja i mitt hjerte. På bakerste benken, så bøyde jeg kne. Så ropte jeg til Jesus, inni meg, jeg torde ikke åpne røsten. Kan du frelse meg, Jesus, og gjør det nå. Og jeg hadde ikke noe visshet eller noe, men så var det en dame som talte i tunger.
Og så kom det tydning at «Se, jeg frelst deg nå i denne stunden, gjennom mitt blod er du ren». Det var statsfølelsen jeg fikk. Og det begynte å juble i mitt hjerte. Jeg tenkte at Gud snakket direkte til meg. Og jeg fløy hjemover mer enn jeg gikk. Og kom inn og ropte til Lille, «Nå er jeg frelst, jeg nå er jeg frelst og fri». Og så krøp jeg inn i hjørnet på stua. Så rakte jeg hendene opp etter veggen og sa, «Jesus, hvis du kan, så gjør meg til en disippel». Sånn begynte det da. Ja. Ja, det var interessant. Så du vokste opp i Tønsberg som ungdom? Ja. Ja, riktig, ja. Men der tok jeg pølsemakerutdannelsen da. Og du gjorde det, ja. Jeg var visegutt i det firmaet før krigen. Ja, vel. Men du har en veldig god husk til å være 90 år. Jo, jeg må si det. Det er Guds ære det også. Det å få lov å være klar i hodet. Ja. Det setter jeg veldig stor pris på. Så slik at du etter hvert begynte som forkynner, eller det, ja. du utdannet som pølsemaker? Ja. Så jobbet du en del som det, kanskje? Ja, jeg jobbet noen år som pølsemaker. Og var med i Betania Tønsberg? Ja, jeg vokste opp der. Ja. Så det... Og hva skjedde så? Jeg fikk et spesielt kall, men det snakker jeg som regel ikke med noen om. Nei. For meg er det veldig hellig, da. Ja. For mange vil jo ikke tro det. Nei. At Gud åpenbarer seg på den måten. Jo, visst gjør han det. Ja, da, men folk vil ikke tro det, vet du. Nei, men... Men det som skjedde var at jeg tidlig i morgen, ganske tidlig, jeg våkna at jeg hørte en stemme. Og så tenkte jeg, kan radioen ha stoppet? Men det fant jeg ut at det var det ikke. Så kom denne stemmen tydeligere og klarere. Og da lød det, er du villig til å forlate alt og følge meg? Og jeg ble forskrekt. Jeg begynte litt med å få håret reise seg på hodet mitt og begynte å bli litt redd. Men så kom det igjen. Og dette kom igjen 3 ganger, tror jeg. Er du villig til å forlate alt og følge meg? Jeg forstod jo da at det var Karl han snakket om at jeg skulle begynne å predike. Og jeg hadde unnskyldning nok. Jeg var bilsjuk, jeg var båtsjuk, jeg var bussjuk. Jeg kunne ikke reise rundt, ikke kunne jeg tale. Så jeg la alle unnskyldningene fram. Det går ikke det, jeg synes det er det. Det er ikke tale om. Men så gikk jeg på arbeid, og så hadde jeg nøkkelen til butikken, så jeg kom først og låste meg inn i sjefens kontor, og der hadde jeg en bønnestund. Da ropte jeg til Herren og sa, du kan ikke mene det her. Men hvis det er så, sier jeg at du har en plan med det, så skal jeg være villig til å gå. Men da må du drive meg hele veien. Og da fikk jeg fred. Men så hentet det noe med kona mi. Hun skulle ha barn, og så plutselig så skulle hun ha føde. Og jeg kom hjem til middag fra jobben, og svigermor sa at nå må vi være hjemme, for mamma Lille, han er ikke bra, og begynte å blø. Og det var bare rett på sykehuset, og det sto om livet. Og hele tiden kom stemmen igjen, er du villig til å forlate alt og følge meg? Og på natten ved 4-5-tida, så var jeg så kjørt at jeg ropte, kjære Gud, skal jeg ta alt, om du bare gir meg fred. Og for Lillian fikk ikke blod, vet du, for den gang var det ikke blodbank. Og så måtte de sende bud på folk, og det tok tid midt på natta. Så spurte jeg legen, kan du ikke ta blod fra meg? Nei, var det bare så, Elsa, men dere har ikke samme blodtype. Ja, men hvordan vet du det? Og du har jo 3 friske barn. Det hadde du ikke hatt hvis dere hadde lik blodtype. Ja, men ta likevel, altså. Ja, for tilfredsstillet så tok han en blodprøve. Og det er det rareste jeg har sett, sa han, dere har samme blod. Og der tok de en halv liter blod fra meg. Men nå har vi vært på blod igjen. Etterpå har vi vært på blod. Helt annen blodtype enn meg. Men akkurat da fikk jeg samme blodtype. Og mektig under. Og da... På morgensiden så kom Ulmo og sa, nå blir det liv, sa, for nå fant jeg året som tok imot blod.
Og den halvliteren min da, den hjalp til. Og så fikk den tak i noen, så hun kom seg. Dagen etter var det frisk, sånn var det. Oversøster kom og sa, det er godt at du har blodet, sa. Ja, takk og lov, sa jeg, det er godt at du har blodet. Og jeg mente ikke sånn, sa, men det er sant, jeg sa. Hun tilførte følelsesdagen. Det er godt at du har blodet. Det var en spesiell opplevelse. Så i februar i 53, da reiste jeg min første tur til Høydalsmo i Telemark. Og det var David Østby som fikk meg til det, for han og jeg, vi ble bedt for samtidig i Betania, vi ble sendt ut fra på samme dag, vi to. Så det var David som sa til meg, jeg føler du skal opp i Telemark, jeg sa. Og det var nok riktig. Og så rullet det på. Nei, altså jeg virket i alle bygdene. I Telemark? Ja, overalt, det minste krok har jeg vært. Og da virket jeg i 3-4 år. Så Telemark ble liksom ditt, på en måte, virkeområde? Ja, det ble det. Til å begynne med så var det slik, fordi at jeg bodde jo på den tiden, så bodde jeg jo på huset på Nøttere. Så jeg pendlet jo. Men som jeg sa til Jesus da jeg hadde kallet, da må du sørge for meg, sier jeg. Og da tenkte jeg både økonomisk og det å kunne tale, for jeg kunne jo ikke tale. Men så opplevde jeg jo det da at det første møte jeg hadde i Høydalsmo, da hadde jeg øvet meg hjemme på å preke om kvinnen ved brønnen. Og Peter ut av fengselet. De to hadde øvet meg på et kvarter. Og da jeg skulle preke da i et husmøte, så jeg tror ikke jeg hoppet med en 3 minutter igjen, så var jeg tom. Og da hadde jeg ikke noe mer, og jeg slettet, så det rant av meg, vet du. Jeg tenkte, nei, dette går ikke. Jeg kom hjem til pensjonatet til Jon Ofte da. Jeg bodde jo der. Så sa jeg til Jesus, jeg har tatt feil, så du må sende meg hjem igjen. Så sa Herren med tydelig røst, i dag preker du, men fra i morgen skal jeg preke. Jeg husker ikke ordet, men noe i det. Og dagen etter, så sa jeg til Jesus, jeg går til møte, men jeg har ingenting. Ikke et ord, ingenting. Kom til det husmøtet, så fikk jeg ordet fra Romerbrevet. Talte over det uten å ha tenkt eller bedt over noen ting, og det ble et underbart møte. Da jeg kom hjem da til Jon Ofte, så på vei til Jesus sa jeg, i går talte jeg, sa jeg, men i dag talte du, og det lykkes. Siden da, så har jeg aldri brukt et manuskript eller noen ting, bare talt og levet av den hellige ånd. Aldri har jeg klart å få til. Om jeg skriver en minnelapp, så glemmer jeg å se på. Det er bare i mange år, bare talte jeg drevet av en hellig ånd. Så du bruker ikke utkast, men du er avhengig av innkast? Innkast fra en hellig ånd. Og det med jeg sier til Guds ære, at det er for meg et stort under. Og gått gjennom alle disse årene, og kunne preke møte etter møte, bare tenk på tiden i tabernaklet. Jeg hadde mange møter i uka, og talte hvert eneste møte, hadde til og med bibeltime, uten at jeg hadde noe som helst planlagt, eller utkast. Og det var jo et under. Det var jo Gud som kan gjøre det. Du leste vel mye i ord og ja, jeg leste og mye ba, og liksom ja. Levde i en ja. Åndelig strøm. Jeg gjorde det. Jeg var stadig i bønn. Jeg levde i bønn. Som David sier, jeg bare bønn. Og jeg følte jeg var det. Bønn og innvielse, og jeg leste i ordet. Men det hendte jeg fikk et ord liksom å gå på da. Før jeg dro på møte. Og da hendte jeg at jeg ba til Gud, men jeg var usikker. Og sa, hvis det er din mening jeg skal preke over det her, så må du gi meg en stadfestelse ved innledningen. Og det hendte flere ganger til de som innledde, leste faktisk teksten som jeg skulle preke om. Så det var underlig. Så det har vært en vandring bare i, ja, jeg kan si en vandring i tro da.
og veldig skjelven og redd for å ikke være i Guds ledelse. Det, hva har vært ditt hovedbudskap? Har det vært ikke-troende, eller har det vært troende? Nei, det var jo typisk evangelist, vet du. Ja. Jeg preker jo om kors og blod og forsoning. Og Jesus alene? Jesus alene. Det var bare det. Det var ikke noe annet. Og så fulgte det med da, tegn og under. Det var helt naturlig. Vi ba med syke, og de ble friske. Og der oppe i Telemark, der, jeg vet oppe i Høydalsmoingen, så hadde vi bedt med en mann, jeg husker ikke hva det gjaldt, men vi ba med han. Men han ble ikke helbredet. Og da sa folket der oppe, ble de ikke helbredet? Men de ba jo for han. Altså i stedet for å gjøre sånn som nå, så er det bare med å fortelle om helbredelsen. Men da undret de seg over at ikke han var blitt helbredet. Så det var en atmosfære på den tiden hvor de forventet at når de hadde bedt, så skulle de få. Ja. Så du har opplevd også mye helbredelse da? Å ja, massevis. Ja. Massevis. Det var som Kjell sa en gang for noen år siden. Kjell? Kjell, sønnen min. Å ja. Han som bor i Horten. Ja. Han sa for noen år siden at pappa, hvordan kan det ha seg at det, for han var jo med meg på alle møter før han begynte på skolen. Og så sier han, hvordan kan det ha seg at det ikke skjer noe i møtene nå? Da jeg var guttunge, så skjedde det jo noe i alle møter, en eller annen ting. Enten ble de åndsstøpt, eller så ble de frelst, eller så ble de helbreda. Et eller annet skjedde. Og det var han vokst opp i. Hvorfor skjer det ikke nå, tror du? Ja, nei, det kan du si. Det er vel for det første at det er for mye at vi tar ære. Altså, jeg tror ikke Gud kan betro seg, slik som han så gjerne vil, med å dele ut nådegaven til å helbrede, fordi at vi har jo sett mange vitner som har fått disse nådegavene, og det går gærent med dem. De faller ut etter en tid, de blir store på det, og tror de er noen ting. Så jeg tror at hvis Gud skal kunne bruke et menneske, så må han ydmyke det, og holde det ydmyk hele tiden, ellers så vil ikke Guds nåde kunne virke. Det er mitt syn på det. Og det andre synet er det at det er ikke så veldig mye behov for å bli helbredet i dag. Når man ber om helbredelse i dag, så er det fordi man gjerne vil bli kvitt smerter, og man vil helst være frisk for å kunne leve maksimalt i verden. Det er liksom det som er motivet. Men før så var det som det står i Salmen 34:38 eller noe, der står det, denne elendige ropte, og du fridde han ut. Jeg tror ikke det er nød nok, for vi har leger, de har apoteker, og om ikke Gud helbreder, ja, så lever de likevel. Så det liksom ligger i bakgrunnen da, ja. Jeg kan jo be, og hvis det skjer, så er det jo bra, hvis ikke så har jeg jo leger, apoteker og sykehus. Det var ikke det før, skjønner du. For da var det vanskeligere kår, både med lege og allting. Og da var det mer nød. Sykdommen var, da hadde man nød. Og det tror jeg ikke er så mye av i dag. Du ble kanskje frelst med mennesker. Ja, ja. Du ba stadig med mennesker. Ja, ja. Jeg husker da jeg kom til tabernaklet første gangen. Jeg var veldig redd. Jeg hadde hørt at tabernaklet var så stor menighet, vet du. Tabernaklet i Skien? Ja. Og da jeg kom dit, så første møte på tirsdag, da var det 11 mennesker der. Og jeg fløy opp på evangelistrommet og ba til Gud, send meg hjem igjen, så jeg skal ikke være her, jeg. Det stemmer ikke. Og neste møte, så ba jeg til Gud, at hvis det er så lite folk på møte på torsdagen, så reiser jeg. Og på torsdag så var det ganske bra med folk. Og så økte det så veldig på, bare i løpet av kort tid. For jeg kom jo først som vikariat for Bjerke, han skulle ha ferie en måned. Så jeg skulle stå i en måned. Men det økte med folk fra møte til møte. Og vi hadde møter som de måtte sette krakker ved veggen i det gamle tabernaklet. Og vi ba til Gud med folk omtrent i alle møter.
Det var en vekkelse sånn. Jeg kan huske så var det en veldig rik tid. Veldig rik. Så. Du skulle være en måned, og så ble du... Jeg ble noen måneder i alle fall. Jeg har aldri ikke vidt avbok. Aldri følt hvor lenge jeg har vært på sted, eller når jeg har vært der. Jeg har aldri gjort. Og det angrer jeg på nå. Ja. Men det var noen måneder, for først så ville eldstebrødrene min at jeg skulle ta imot kall som forstander. Men jeg følte meg ikke moden til det, så det trodde jeg ikke. Og så spør han, kan du ikke stå her i alle fall en tid og virke fast? Jo, det kan jeg gjøre, sa jeg. Det gjør den. Og så ble det til det. Og vi hadde veldig, veldig mye folk på møtene. Veldig mye folk. Og det skjedde store ting. Så hadde vi gode møter da. Vi hadde en uke som han gjør av Stenlund skulle preke. Når han synger. Og sier Morgan til meg, da kan du preke. Det skulle være vekkelsesmøte da. Da preker du, og så leder jeg møtene. Nei, nå må du gjøre det, sier jeg. Jeg kan ikke preke de møtene der. Det er du som må preke da, jeg kan lede møtet. Men du må preke. Nei, sa Morgan, vet du, faen om. Ja, men jeg tør ikke, jeg tør ikke. Har du det sånn, du også? Ja, sier jeg, det har jeg. Ja, men det er sånn er jeg også, sa jeg. Så vi var like der med den. Men så ble det at jeg måtte preke da, hele den uka. Men det var jo så lett å preke, for Göran Stenlund, han sang jo den hele John Myhre møtet, vet du. Han sang jo så himmelen kom ned. Så det var veldig lett å preke etter han å synge. Så det var fine greier. Men så begynte du som tinsmed? Ja, det var langt ut i rekka det da. Ja, men i alle fall det begynte sånn. Du følte behov for en pause i forkynnegjerningen, eller? Nei, det var ikke det jeg forkynte som aldri før, da. Ja. For da kunne jeg reise uten å ta gracialet. Mm. For da hadde jeg mer frihet. Ja, så hadde du inntekt fra smia? Ja, jeg hadde inntekt derfra, så jeg behøvde ikke noe. Når det kom da til dette med tinsmia, ja. Så var jeg var litt åndelig sliten. Men så hadde jeg fått mavesår, så jeg måtte ligge til sengs. Og det å legge meg til sengs, vet du, det var jo håpløst. Jeg vant arbeid og skape ting. Og så sier jeg til Lillian, det står en liten plat med aluminium ut på verstet mitt. Kan vi ikke ta en den, og så noen aviser og legge i senga, og så en hammer. Og så en sånn blyplate som ligger der ute. Så kommer vi inn med det, og så begynte jeg å hamre ut et fat. Bare til tanken. Så kom doktoren, vet du. Nå gjelder den her i dørimmen, sa han. Her banker og herjer, og så skal du ligge stille. Såret skal gro. Ja, men jeg orker ikke, jeg sier. Jeg klarer ikke. Da går jeg på veggen. Jeg må gjøre noe. Ja, så ble jeg litt insisert i det fatet, da. Men du lager det, sa han. Ja, det vet jeg ikke før jeg er ferdig, sa jeg. Men jeg sa at tanken skal bli et fat. Kan jeg få kjøpt det av deg, sa han? Nei, men du kan få det, sier jeg. Ja, men du skal begynne med tinn, du, sånn. Det er veldig populært. Nei, jeg kan ikke noe med det, jeg, sier jeg. Pølsemaker, jeg har ikke tinsmed. Jo, da, du har håndlaget. Du kan lage 6 krus for meg, du, sånn. Ja, men da må du tegne hvordan du skal ha dem. Nei, det er du som gjør det. Og så fant jeg ut og lagde et krus. Og det ble han så begeistret for. Han skal ha 6 stykker. Og så smittet det til hoteller da, og sånn. Og så var jeg på en predikantkonferanse, og så viste jeg frem dette på smitt i Karl Johan, en brukshandler. Og da var det full gang. Jeg kom hjem da, så lå det svære ordre. Og så kom det en grossist en dag, og spurte om han kunne få gjenretten på salget. Og så ble jeg til det da, og da vet du, da måtte jeg begynne å ta en folk. Og så måtte jeg lære opp dem da. Først måtte jeg lære meg selv. Altså, i all verden så ikke kunne du begynne å greie å lage ting du som aldri hadde gjort det før? Guds nåde. Gud ga meg denne evnen. For jeg så det sånn at jeg... Ingen lærte det opp, og du har ikke sett noe før? Nei. Altså, så var det min dreng, så jeg hadde vært og sett han litt. Ja. Men jeg hadde aldri tatt i en hammer for å lage noe tinn. Aldri holdt i en loddebolt. Og dette måtte jeg lære meg selv. Og så skulle jeg da begynne å lære opp folket.
Og så jeg hadde jo alt, men altså jeg ser det sånn at Gud ga meg en gave, slik at jeg kunne forme. Jeg ble jo kjent designer, jeg fikk jo gullmedalje i Frankfurt, 2 gullmedaljer. Grossisten stakkast det med gullmedaljen, jeg fikk brevet. Og så det var, det må ha vært Gud som har lagt det ned i meg. For jeg bare klekket ut. Jeg bare satte meg til med en tinnplate, og så ble det en bolle, eller fat, eller krus, eller hva det nå var. Så du laget tinnfat om dagen, og så preket du om kvelden? Ja, jeg preket om, når jeg hadde fått dette i gang, så hadde jeg Gunnleik Haugan i Bø, han ble formann min. Han var dyktig, så jeg var oppe om natta, jeg lagde en modell, og så skrev jeg lapp, denne kan du sende ut. Så ble det godkjent av meg, og så sendte den ut til grossisten, og så ble det en ny vare. Så jeg hadde over 100 artikler som jeg hadde designet. Og andre smeder, de kopierte meg, vet du. Så det gikk bra økonomisk? Ja, de øket på oss i 68, da hadde jeg 1 million omsetning. I 68, og det var ikke lite det. 1 million i omsetning. Så jeg tjente bra med penger da. Men jeg kunne aldri legge bort, for det var så mange som trengte, vet du. Jeg hadde det jeg trengte, og så var det andre som trengte mer. Så jeg hadde aldri enden til å kunne spare noe. Det var alltid noen som manglet noe. Du har alltid vært aktiv, og noe av det du har drevet med er blant annet Beverøya i Bø. Ja. Hvor lenge var du der? Nei, jeg var der i alle fall 2-3 år. Og da bygde du opp det som et... Ja, da var jeg med og bygde opp det som en campingplass. For eieren da, han sa det at han lurte på om det kunne bygges ut til en drivverdig campingplass. Og da sa jeg at ok, jeg skal hjelpe til. Hvis du stiller penger, så skal jeg stille arbeidet. Og det gjorde vi, og det gradvis så ble det mer og mer campingvogner, og fikk mer og mer orden på det, hadde egne plasser med hekk rundt om plassene, og folk trives. Ja. Og så bygde vi et nytt, flott sanitæranlegg som ikke mange hadde maken til. Og alt dette gjorde at folk trengte seg inn på Beverøya. Og så virket du ved siden av? Ja, jeg virket jo en del i møtene rundt i Bø og Lunde og Gvarv og Ulefoss. Ja. Men jeg hadde ikke noen store oppgaver ute på, som virksomhet. Ja da. Det er bra. Det er godt å kunne spise og drikke og være godt mot. Ikke sant? Vi har mye å takke for, vi som bor i Norge. Ja, du verden, ja. Jeg synes jeg har det så godt at folk rundt her, de klager om det ene og andre. Jeg har aldri hatt det så godt, jeg sier. Nei. Og jeg synes det er så fint å bli gammel. Ja. Jeg synes det er veldig fint. Ja. Vi har jo brukbar pensjon, og vi har jo så godt på alle mulige måter. Ja. Så vi blir jo nesten bortskjemte. Om ikke vi har det i pose og sekk, så har vi jo mye. Yeah.